da fortsetter vi med benigne tumores og tumorlignende lesjoner. Vi skal snakke først om fibrøse tumores. Det finnes noen av dem, som noen er veldig sjeldne, men noen er veldig vanlige, som for eksempel fibrøs dysplasi og fibroxantomer, som vi skal snakke etterpå om. Så går vi over på fibrøs dysplasi, som egentlig er en utviklingsanomali, en ikke-neoplastisk tumorlignende lesjon, som resultat av defekt i osteoblastisk funksjon, og det blir dannelse av fibrøs stroma og reservasjon av normalt benvev på grunn av dårlig differensiering og modning av benvevet. Vanligvis er de asymptomatiske, men hvis de er asymptomatiske, så kan kreve behandling. De oppstår hos barn og unge voksne, og skal som regel ikke vokse etter at barna er vokst ut ferdig. 75% er yngre enn 30 år ved diagnosetidspunkt, oppdaget som regel når man tar bilder for noen andre ting, for eksempel skader eller andre symptomer. Fibrøs dysplasi kan ses som en del av syndromet, for eksempel McCune-Albright, hvor man har en polyostotisk form, hvor det er affisert flere knokler med bendeformiteter, og for eksempel ved syndroma Mazabro, hvor det er i tillegg også multiple myxomer i kroppen. Fibrøs dysplasi kan affisere egentlig hvilket som helst ben, men deler disse tumores i fire grupper, avhengig av hvor mange knokler og hvordan det utbredes av sykdommen. Den mest vanlige er monostotik, hvor det affiserer kun en knokkel. Opp til 80% polyostotik, hvor det er affeksjon av flere knokler. De har ofte tidligere debut, og kraniofasial form og keropism, som er affeksjon av mandibula og maxilla. Mest vanlig lokalisasjon er costa, altså ribben, og fibrøs dysplasi er egentlig mest vanlige form i tumorform generelt. Andre lokalisasjoner er proximale femur, tibia og kraniofasial lokalisasjon. Utseende på røntgen, de har typisk mattglassmønster sentralt, med lytiske og delvis sklerotiske forandringer. Men de er vanligvis velavgrenset og uten periøster reaksjon som skiller dem fra maligne tumores. I costa har de typisk fusiform utseende og lytisk ekspansiv lesjon. I polyostotisk form så forårsaker de vanligvis deformiteter fordi de affiserer vekstsonen og benet klarer ikke å og opprettholder vanlig vekst, så blir det deformiteter i knoklene. Det er mange differensialdiagnoser, for eksempel Morbus Paget, vanlig bensiste, aneurysma bensiste, giant cell tumor eller non-ossifying fibroma. Her er et eksempel på fibrøs dysplasi i proximale tibia, hvor man ser både lytiske og sklerotiske forandringer med kortikal affeksjon og lett deformitet, men uten man kan ikke se noen periostal reaksjon på lateralsiden. Et annet eksempel er CT-bildet av hodet med en større lytisk lesjon med mattglasspreg sentralt til lesjon. Destruksjon av cortex, men det er ingen periostal reaksjon. En polyostotisk type hvor det affiserer flere ben med tydelige deformiteter i femur bilateralt. Fibroxantomer er veldig vanlige tumores hos barn og unge. Av det vi ser mest er egentlig ikke-ossifiserende fibrom og fibrøs kortikaldefekt, og jeg skal gå gjennom disse nå.
Non-ossifying fibroma er egentlig en større versjon av fibrøs kortikal effekt, vanligvis større enn 3 cm. Oppstår hos barn og adolescenter, vanligvis mellom 10 og 15 år, og man sier at disse tumorene eksisterer hos opp til 30-40% av alle barn, men blir aldri oppdaget fordi de er asymptomatiske som regel. Hvis de er store og ekspanderer kortest, kan være årsak for fraktur. Det blir en patologisk fraktur. På røntgenbildet ser man en lytisk lesjon, eksentrisk lokalisert i cortex, med en smal overgangssone og sklerose omkring. Etter hvert blir disse tumores fylt med kompakte ben og involverer spontan. Så disse kan også være multiple i forbindelse med neurofibromatosis type 1. Da ser vi en klassisk utseende av non-ossifying fibroma i distale tibia metafyse, lytisk lesjon med velavgrenset med sklerotiske kanter og affiserer cortex, ingen periost reaksjon. Et annet eksempel i proximale tibia, samme utseende med lytisk lesjon og dykk sklerotisk avgrensning og affeksjon av cortex uten kortikal reaksjon. Lillebroren, fibrøs kortikal defekt, det er også typisk hos barn og unge voksne. Den er også asymptomatisk siden de er som regel små, under 2-3 cm. Utseendet er ganske likt som ved non-ossifying fibroma, en intrakortikal lytisk lesjon, eksentrisk, vanligvis i lange rørknokler omkring kne eller ankeledd. Her ser vi et eksempel på fibrøs kortikal defekt, en intrakortikal velavgrenset lytisk lesjon med sklerotisk avgrensning.